Visste du at de trærne her over 100 år gamle? De ble plantet da oldeforeldrene våre var små, og nå skal de få et nytt liv som ulike treprodukter. Men først skal de hugges og behandles på sagbruket. Alle tømmerstokker unike og brukes til forskjellige ting. Noe blir til utvendig kledning som beskytter huset ditt, mens noe kan bli til for eksempel terrassegulv. Når tømmerstokkene kommer hit, så måles de for å finne ut hva de egner seg best til. På den måten kan vi utnytte naturressursen til det fulle. Før stokkene sages, må vi fjerne barken. Og det som så bra, at den kommer til nytte litt senere. Vi stopper opp litt. Måten det fungerer på, det at den tømmerstokken her, for eksempel, den skal brukes til å lage reisverket i et hus. Og trevirket vi bruker, det kjernen i tømmerstokken. Og det som blir igjen rundt, det bruker vi til å lage for eksempel paller, emballasje og flis. På den måten kan vi utnytte hele stokken, og det bærekraftig. Når treet står i skogen, suger det til seg vann for å vokse og leve. Men når vi nå skal lage produkter av det, det viktig at det tørt. Det høres kanskje lett ut, men det å tørke treet riktig, det kompliserte greier. Folka som jobber her på sagbruket skikkelig flinke. Og husker du barken? Den brukes til å varme opp tørka. Tømmerstokkene har nå blitt til ferdige treprodukter og skal sendes ut til kundene. Her i byggevarehandelen finner vi igjen blant annet kledningen og terrassegulvet fra sagbruket. Og akkurat som trærne i skogen, så fortsetter de produktene her å lagre CO2 så lenge de i bruk. Det bærekraftig og bra for miljøet. Tilbake i skogen det plantet nye trær som kan hugges og bli til treprodukter når våre oldebarn blir født. Og når treproduktene en gang i fremtiden har gjort jobben sin, kan de brennes og bli til energi og oppvarming.